garmstøylen. Jeg drittlei av at du alltid kommer og ødelegger for meg. Hver gang jeg prøver å skape noe stort, hver gang jeg prøver å skape historie i ringen, i NWF, kommer du og gjengen din å ødelegge for meg. Jeg drittlei, Garm. Så på neste show skal vi ha en kamp. Hår mot hår. Der taperen mister hår. Garm. Jeg kommer til å klippe hver eneste hårstrå som du har igjen på skallen din. Du skal lide, Garm. Jeg skal gjøre det slutt på deg. For du er gammel. Du er rusten. Din tid er over. Du er nede i bånn, mens jeg er på vei opp. Og husk, Garm. Husk hvem som har skapt den jeg er i dag. Det er du, Garm. Og det tror jeg du er veldig redd for. Du er redd for meg, Garm. Du tør ikke å møte meg face to face. Du er alltid bak ryggen min. Så på neste show, løp! Løp fra din Ragnarok. For da skal jeg ha min vendetta.